Og det er sånne låter jeg har en tendens til å være veldig glad i. Ja. Det er en god energi, gjerne humor, gjerne bare sånn positiv, artig, god stemning. Selvfølgelig er jeg jo glad i at det skal være liksom seriøsitet og kvalitet må det være da, uansett. Mm-hmm. Men jeg er mest glad i god låtene, det som jeg bare sitter hjemme med en god følelse. Jeg heier på Finland, hver gang. Du heier på Finland hver gang? Ja, ja. Bare... De alltid sender noe metal, eller? Ja, ja, ja. Uansett, jeg vet ikke hva de har i år, men jeg heier på Finland, mest sannsynlig. Ja. Men har du sjekket ut årets? Nei, har låta, ikke gjort det. For du kommer til å elske Subwoofer med Give That Wolf a Banana. Ok, for det første var yes, for det første var jeg har kun sett ett bilde og ett navn. Og det var et bilde som bare hvem er det her? Og så sto det Subwoofer under. Og jeg tenkte, I'm intrigued. Subwoofer? Yes. I'm intrigued. Det var en sånn ulveaktig bildegreier da. Jeg har ikke hørt den ennå. Give the wolf a banana before it eats your grandma. Det er det flenge. Ja, mer intrigued. Den skal jeg høre. Og det høres ut som at det kan fort bli min favoritt. Det er jo visdomsord å ta med seg videre. Ja. Vi alle kjenner til eventyret der, ikke sant? Så har du assosiasjoner med en gang. Ja, ja, ja. Jeg tror Europa kommer til å like den. Men om Norge liker den, det får vi se på da. Ja. Hadde bare lille rød etter hadde med seg bananer. Hæ? Ja. Og du spart bestemålet sin, stakkars. Jeg tror du også hører den låta her, kanskje lærer jeg noe. Kanskje jeg gjør det, ja. Er det noen andre interessante innslag i år da? Har du noen favoritter? Det er veldig mye likt. Det er veldig mange solo-damer som synger låtene synes jeg høres litt like ut. Ja, men det er jo noe fint også. Det er en som heter Frode Vassel for eksempel, som har en låt nå i morgen. Mhm. Som jeg synes er veldig fin. Problemet kanskje er at det er en litt sånn rocka låt, og rock vant jo Eurovision i 2021. Ja. Det er jo aldri lurt å prøve seg på det samme. Er det ikke det, nei? Nei, det så man jo med Secret Garden når de vant med fiolin, og så skulle alle ha fiolin. Hvilket år var det igjen? Det var i 1995. 95, det, ja. Så du måtte helt i 2009 da, før du kunne ha fiolin igjen? Ja, helt sant. Norge måtte gjøre det igjen for at det skulle gå. Jeg liker den. Det er så bra. Men bare for å oppklare for meg som ikke følger helt med. Jeg skjønner at det er sånn norsk kvalifisering først, og så er det sånn internasjonal samling. Er det den norske versjonen holdt jeg på siden som begynner i morgen? Ja. Ah, den Eurovisionen, den er jo ikke før i mai. Nei. Like før 17. 15. mai, tror jeg. Da kjører jo folk med sånne Eurovision-fester og forspill. Og... Det er steikart i år, så. Oh, ja. Jeg tenker meg som plingfest, bare ikke så artig. Jeg har ikke sett dere Grand Prix-sendingen til dem tidligere i Petremorgen. Nei. Ronny Brede Åse og gjengen... Ja, for de bruker han på NRK 3, eller... Yes, ja. Akkurat samme greia, men de har en litt sånn annen twist på at det redder pling for hver gang det pyro og sånn, litt mer feststemning nå. Pyromodulasjon. Yes. Alle de der checkpoints. Klassiske. Ja. Så bra. Altså, hvis du spiser opp med litt sånn alla gamle tippekanten sånn og... Du kunne ha lett ha gått inn på. Skulle du først, du skal se Grand Prix, da satt på NRK 3 med gjengen, det tenker jeg. Da er det ok i din verden. Ja, det tror jeg. Jeg skulle nok ha fikset det. Før så hadde du spurt meg for 15 år siden, så hadde jeg fått gåsehud og kastet opp hvis du... Ja, men det er akkurat det. Jeg tror det er mange som på en måte har den, ja, du enten hater eller elsker det. Jeg både hater og elsker det, fordi det er jo så bredt. Det er jo... I Eurovision-finalen da, europeiske finalen, så er det jo 24 låter, og det er jo ganske vidt spekter, og du hører jo på forskjellige språk, det er liksom, så et eller annet finner du, tenker jeg. Ja, du finner jo noe som fenger deg i alle fall, eller det er noe som treffer deg, det må det jo være. Men, jeg tar alltid å sammenligne, snakke med, altså det er mor mi som har fått meg inn i sporet her, ikke sant? Hun skulle alltid se på Grand Prix, faderen sovna, og jeg har vært sett noe, så jeg liker musikk, sant? Så bare, noe var revet, noe var, synes jeg var dritkult, og svarte bestandig setten og så diskuterte litt. Og det var alltid sånn at 50% av moderne likte, hadde jeg jo en tendens til lik, så var det 50% jeg bare, nei, ikke det her. Men jeg har fått liksom den gleden, pluss at jeg var glad i matematikk, så jeg elsket jo at det var oppsummeringen på slutningen, og hvem som fikk stemmen. Du er så nerd, Mathis. Herregud. Og konkurranse, veldig glad konkurranse. Det er ikke like nerd. Nei, som en kinderegg for deg det, Melodi Grand Prix. Helt nydelig egentlig, jeg har aldri tenkt over det som en kinderegg, men ja. Ja, det er det. Kinder Maxi.